Hei alle sammen. I dag har vi tatt turen til Hvaler, nærmere bestemt Skipstadsand. Her er det mange fine fiskeplasser for sjøørret. Som en liten bisetting kan vi si at det er vel snart ikke noe annet å få tak på, men her er i hvert fall bunnforholdet bunnsolide. Det er en strekning på nesten en kilometer fra innerst i Bogstad og til ytterst i bukta. Her er det ganske dypt vann enkelte steder, men sandbunnen er veldig langt ut, sånn at her passer det både for fluefiskere, bombardafiskere, ja, silodupp og selvfølgelig sluk, for det må du da være med. Det som har vist seg her ute, det er at det er mye fisk hele sommeren, hele våren og på høsten. Og som ikke det er nok, så går den veldig langt inn. Og jeg har sett fluefiskere stå litt ute i vannet her og rett og slett bare skremme fisken vekk. Så det er jo ikke noe særlig. Men i den dagen jeg tok dette opptaket, så var det litt vind. Det var flere som kom, men som gikk igjen, som ikke fikk flua langt nok ut. Jeg hadde liksom to hovedting jeg skulle gjøre. Det ene var å filme bunnforhold, og det andre var å lage oversiktsfilm til dere, så dere kan se hvor dette er her. For å komme hit så er det veldig enkelt. Kjør til Fredrikstad, over Kråkerøybrua, gjennom hele Kråkerøy og over til du kommer til Asmaløy. Når dere kommer dit, så er det veldig greit å finne fram. Det kjører til dere ser et skilt som det står Skipstadsand. Da tar dere til venstre og kjører ned til parkeringsplassen. Der kan dere da starte ytterst til venstre for kajanlegget, og så kan dere bevege dere da bortimot en kilometer i sydlig retning ut hvor her jeg nå har filmet, men det er fisk hele veien. Det er kanskje en fordel å finne en sti bak alle hyttene, fordi at ikke alle hytteeiere er like begeistret for å se sånne kamuflasjefarga folk i Gore-Tex-dresser med håv på ryggen og ryggsekk og hele greia. Så jeg pleier også å gå opp bak hyttene, for der går det en sti. Det er lettere adkomst, og så kan den jobbe seg innover langs strandlinja der sånn. Så det er veldig bra. Her har jeg jo filmet da, som dere ser, men jeg måtte jo da prøve meg. Og da gikk det faktisk ikke så veldig lenge før denne sjøørreten som dere ser oppe i hjørnet beit, om det er den samme som fulgte etter kameraet mitt da jeg skulle filme bunnforholdet, det har jeg ingen som helst formening om. Men i dag så virket det jo faktisk som om det var den eneste som var på besøk der ute, og som til slutt da ville la seg lure og ville bite. Og det er jo da kjempemoro selvfølgelig, så jeg anbefaler jo alle å fylle termosen og få med på matpakka og komme seg ut i bushen, for ikke å si ut på kystområdene. Her så kommer vi til å legge ut stadig flere videoer. Vi har en nå fra Oven, og så har vi en fra Kalsjøya. Denne er fra Skipstadsand, og det skulle ikke forundre meg hvis været holder og blir bra, og det blir mindre vind, så kommer det mange flere her ut over våren og sommeren. Og det neste, det må bli på andre siden av her jeg har filmet nå. Men det kan fort ta 2-3 uker, så jeg sier bare lykke til, skitt fiske, og vi ses selvfølgelig igjen.